Jo, den er, jeg må si, misforstått begrepet spartansk. Jeg kommer fra seismikk og vant til lenestoler og sofagrupper og sånt, og det er jo ikke her, men det skal heller ikke være folk her. Men vi har alt det vi trenger, og det er en godt oppsatt bro, og vi er veldig fornøyde med oppsettet og hvordan det fungerer. Så alt her er jo Kongsberg-utstyr, stort sett. Så det er godt oversiktlig, og samtidig god kontroll på det som skjer bak oss. Fjernes hele denne etter 2 år? Ja, når de fjerner den, og det er ikke sikkert de tar den vekk i det øyeblikket, de sier at nå er båten autonom, men den er beregnet og skal vekk, ja. Det er det som er tanken. Så da blir det jo 2 targabøyler og et skrog som kommer bortover fjorden. Så det... Hva skal kapteinen gjøre da? Da skal kapteinen sitte i horten og passe på at elektronikken oppfører seg. Men vi går nå og ser på et batterirom, så kan vi se litt på... Dette er ett av 8 batterirom. Over oss så har vi 2. Du ser her er delt opp i egentlig veldig greit, for det er 1, 2, 3 såkalte strenger. Oppe så har vi 2, tilsvarende på babordsiden. Så det er 5 strenger her og 5 strenger på babord. Og samme bak, så vi har 20 sånne batteripakker. Hver pakke med 51 batterier, så vi har 1020 batterirommer. Totalkapasiteten er på 6,9 cirka megawatt-timer med batterikapasitet. Rekkevidde på båten i nullvær, altså null strøm, null vind og så videre, cirka 90 nautiske mil på økonomifart i ballast. Ja, hvis du er på korteste overfarten til Danmark, så er det, mener jeg, som cirka 60. Ja. Men en gang du begynner å få bølger og sånt, så begynner du å spise av batterikapasiteten. Det gjør det. Hver kasse her, eller hvert batteri, er innkapt en egen kasse som skal kunne klare å håndtere brannen inni kassa, sånn at batteriet gåsehudet kan brenne ut. I tillegg så er hver enkelt streng beskyttet med skumkjøling. Og så har vi dyser over oss her med vann, altså vannkoke. Kapasitet på ca. 70 000 liter med vannpåke her, som tar ned temperaturen særlig cirka. Det er de dysene som er rett over huet på den som her står her. Det er en sikring på batteriene. Brannvesen som var ombord og kikket i Horten, de var meget imponert over hvordan sikkerheten var i varmt. Hva slags batteri? Det er litium-ionen batteri. Hvor mye litium er det som har vært? Det vet jeg ikke. Da må du høre med de som han sitter på kaja. Dette er det vi har. Det er batteri, det er kargorommet, og så er det styrhuset og fordelingsarmene. Det er egentlig det som er. Det er ingen, det er ingen lugarkapasitet, ingenting sånn sett. Jeg sier det er 3 ting i hovedsak som skiller dette fra alt annet av nautisk trafikk i dag. Det er fortøyningsarmen som henger over oss her. Det er styrhuset som er til å skru av og løfte vekk. Og så har vi en del batterier under oss og noen bak. Det er de 3 tingene. Ellers er det et helt vanlig skip egentlig. Containerskip. Permanente containerbøyer. Plass til 104 containere. Så frakter kunstgjøse for Yara mellom Herøya og Brevik. Det er det båten er bygd for, og det er det spesialoppdraget vi skal gjennomføre. Så er det jo alt dette med implementering av autonomi og alt det greiene der, men det er et par år frem i tid. Så med fortøyningsarmen, bruker GPS-posisjoner, vet hvor vi ligger, hvilken kaj vi er til, og vet hvor pullerten er. Legger trossa på pullerten, vinsjene strammer opp selv. Alt mens vi sitter og ser på sentralen. Veldig små trosser. Ja, men de er mer bruddstykke enn de vanlige flettetrossene, eller tvinna trossene som er vanlige å bruke. Okay. Så bruddstyrken her er ganske stor. Det er vel 30-40 tonner. Ja. Jeg kan gå opp her og så bare følge meg.